Da er vi kommet til luke 7. Og hva skal vi si om denne platen, Pettersen? Dette er jo en gammel klassiker. Eller gammel og gammel, den er vel 10 år gammel. Ja, knapt. 2004. Ja. Washington. Tidligere Gorgeous. Nå er den vel kjent som Mount Washington. Faktisk deres debutplate. Og det er rett og slett en samling av ufattelig bra låter. Landslide, Have You Ever. Virkelig, virkelig bra plata. Og det er jo spesielt han Rune, vokalist, har jo en ekstremt sterk stemme. Veldig langt utenom det vanlige. Absolutt. Så da er vi på nummer 7. 7. Rock for en søndag. Ja, absolutt. Dette passer jo veldig bra som en søndagsplate. Bak luke nummer 7. Washington, A New Order Rising. Yeah!